Linje 19 starter fra Oasen, går over Kronegården, Melkeplassen og Puddefjordsbroen og ender i Nordahl Bruns gate i sentrum. Du starter i zone 121. Når du har lagt inn varianten på MTC-en og skiltert linje 19 sentrum, kjører du rundt til holdeplassen som er den siste nærmest Oasen senter, hvor også linje 80 har stoppestedet sitt. Du skal nå ut fra Oasen terminal, svinge to ganger til venstre for å komme inn i Hjalmar Brantings vei, og så til venstre igjen for å fortsette Dag Hammarskjölds vei. Når du kommer ut i rundkjøringen i Folke Bernadottes vei, svinger du som sagt til venstre, og like etter kommer du inn i rundkjøringen i Hjalmar Brantings vei, hvor du også skal til venstre. Nå fortsetter du rett frem i Hjalmar Brantings vei, til Dag Hammarskjölds vei, hvor du også skal til venstre. Neste avkjørsel er Benshaugen, så Jodel Mowinckels vei og Kronegården. For å huske hvor du kjører opp Benshaugen, har du et veldig godt landemerke i treet som står midt i veien. På toppen av Benshaugen skal du til venstre i Jodel Mowinckels vei og opp til høyre over Kronegården. Her har du nok et godt landemerke. Når du er rett ved siden av drivhusene til gartneriet på Helgeplasset, skal du svinge opp til høyre. Men før vi kjører over Kronegården, kan vi ta med at noen ruter starter fra Helgeplasset ved gartneriet. Når du har ankommet løstakskiftet og ser i skiftet ditt at neste tur starter fra Helgeplasset, kan det være greit å vite hvordan du kommer deg dit. Da kjører du ut fra løstakskiftet som vanlig, forbi Klausteinen og ut i Øvre Fyllingsvei, men nå skal du svinge til venstre. Kjøre gjennom skaret som ligger rett over utløpet til løstaktunnelen. Når du kommer i bunnen av bakken ved Vestlundveien, skal du krysse over Fyllingsveien, rett gjennom rundkjøringen og opp Jodel Mowinckels vei, samme vei som 60-linjen kjører. Da kommer du rett på gartneriet på Helgeplasset. Og da blir det selvfølgelig første vei opp til venstre over Kronegården. Her får du anledning til å gi passasjerene dine ikke bare en bussreise, men den opplevelsen som vi så ofte reklamerer med, for her er det virkelig naturflotte omgivelser.
så kommer du til løsdagsskiftet. Noen av turene går bare herfra over til sentrum. Når du har skiltert 19 sentrum, kjører du forbi Klausteinen og ned i Øvre Fyllingsvei, rett ovenfor Melkeplassen. Her kan du også være oppmerksom på Bergen Inn på den venstre side, som er et hyppig benyttet overnattingssted i turistsesongen. Du følger veien rett frem over Melkeplassen, men vær forsiktig når du kommer ned i svingen. Den er krapp, og det er lett å ta høyresiden på bussen. På regnværsdager og vintersdagen kan det være ganske glatt her, og mer enn en buss har seilt inn i nedenforliggende hus. Resten av Fyllingsveien er både bratt og smal, så det skader jo ikke å ta det litt med ro nedover her. Når du så kommer ned i Kalkonovsgate, skal du til høyre. Her er det veldig lett for å slå ned i med fronten hvis farten er litt for stor, og spesielt gjelder det når du kommer motsatt vei og skal opp mot Melkeplassen. Hold høyre kjørefelt da du både har stoppested på Gyllbris og skal fortsette over Puddefjordsbroen. Gyllbris er også siste stopp i zone 121. I svingen på Møllpris får du første holdeplass i zone 110, sentrumszonen. Herfra kan du selge sentrumsbillett til de som ikke skal videre med annen buss. Deretter svinger du til venstre ved Industrihuset for å komme gjennom Sydnestunnelen. Når du kommer ut av tunnelen, er du i Kristies gate. Og hvis du ser godt etter, kan du se at sjåføren her benytter tiden mens han venter på grønt lys til å skiltere om. Første gate du krysser er Nygårdsgaten, deretter Lasilles gate, før du svinger inn til venstre i Nordahl Bruns gate, rett ved siden av festplassen.
Siden du allerede har skiltet om, er det bare å legge inn en ny variant, og du er klar for en ny tur tilbake samme vei, med den eneste forskjellen at du kjører inn det andre løpet i Sydnestunnelen.